Hvorfor spiller du at nummer 2 Jeg klarer ikke å slutte å le. Der jeg bor Alt jeg eier forbyttes Jeg får ikke ro Hvorfor ligger det steiner Rundt gulvet på min do? Sige gjester Som kommer for å ta Gi meg en gjenspesanger Hvordan har jeg fått meg tre nye plastglass? Jeg har sluttet å kjøpe meg brød og ost Noen spiser det fra meg og gir meg aksjons Gudene gjester som kommer for å ta Yeah.